Nesna er i dag mest kjent for sin lærerhøgskole. Studentene underholdt med skuespillet Trollfjell av Trygve Hoff, og sånn låter det når Gammeldansorkestret Bygdelåten spiller opp for kongefamilien. Nesna lobber var folkets gave til de kongelige. Et kjent produkt fra Nesna, og de kongelige satte en tydelig stor pris på gaven. Hjertelig takk for skotøyet, som sikkert vil komme til nytte hvis bare vinteren i Sør-Norge blir litt mer normale. Herr Petter skal nå legge ut på ferden mot Alstahaug. Hektisk aktivitet i timene like før konge og dronning kommer. Alt skal være på plass, alt skal være på stell. Det er bare det hersens været vi ikke kan gjøre noe med. Rana kommune ønsket å informere kongen og dronningen vår om den omstillingen som Rana-samfunnet har vært gjennom de siste årene. Og ordføreren i Rana, Svein Bogen, ønsket velkommen mens regnet hølja ned. Store forandringer preger også dagens Rana-samfunn. Og ranværingene har de siste fire årene vært igjennom, ja, kanskje norgeshistoriens største omstilling. Det gleder dronningen og meg å se at så mange har tatt seg tid til å møte frem for å møte oss her i dag. Vi er klar over at til tross for den idyll vi opplever her nå, så har dere her i Rana gjennomlevet og gjennomlever fortsatt en tid preget av omstilling, arbeidsløshet og for enkelte også gjeldskrise. I så måte kan man kanskje si at Rana gir et bilde på hva store deler av landet i dag sliter med.